I en hektisk hverdag er det viktig at du lader batteriene og får overskudd til nye gjøremål. Balsam tilbyr frisør, hudpleie, fotpleie og parfymeri. Alt under ett tak. Våre profesjonelle medarbeidere står klare til å gi deg den aller beste behandling. Bestill en time. En unik mulighet til å tenke bare på deg selv. Balsam. For kropp og sjel. Midt i sentrum.